fullt kjør på bøker og foredrag og... Sluttet som advokat? Jeg trodde det var der penger lå, ja. Ja, det det, men det ikke der, det ikke det jeg brenner for. Det ikke der hjertet ditt ligger? Nei, det det ikke. Så jeg har jo... Jeg var ferdig utdannet jurist i 1998, så jeg holdt på i 27 år som jurist, og både i offentlig og privat sektor, og vært advokat det meste av tida, så nå tenker jeg at det kan være greit med en break, og så gjøre noe annet. Så deilig. Kom tilbake hit da. Takk for det. Det hyggelig å få bli invitert. Vi pleier alltid å snakke om inflasjon og sprit, hjemmelagd sprit. Hvordan smaker kaffen uten 9-6? Skuffende slapp? Det går bra. Jeg drikker ikke så mye karsk til vanlig da, så ikke så mye. Litt for å tøffe seg opp når jeg kom hit, og den gangen, det var andre gangen jeg var, tror jeg, så hadde jeg med meg litt hjemmebrent. Men produksjonen går bra, eller? Det er kanskje ikke sånn man skal si høyt? Hjemmebrent produksjon? Ja. Jeg driver ikke mye med det. Det har kanskje vært artig å prøve seg på den gamle kulturtradisjonen igjen, men jeg vet ikke helt ærlig hvor mye hjemmebrent det i omløp lenger i Norge. Spør du meg? Jeg drikker jo faen ikke knapt øl, jeg nå. Du vet det, nei. Men kunne vi lagd en minidoku med, skal vi si, lade rundt med en liten hvordan blir karsken til? Ja, ikke sant? Ja, det har vært artig. Korselig karsk dokumentar i Trøndelag. Ja, absolutt. Det besøker gammel kultur, liksom, og få et innblikk i hvordan har det utviklet seg frem til i dag. Karskmiljøet. Ja. Men vet du hvor langt det strekker seg tilbake den karsk-tradisjonen? Altså hvor mange århundrer? Det har jeg ikke peiling på. Det skulle jeg selvsagt ha visst da. Ja, det burde du vite. Ja, absolutt. Det var skuffende. Ja, beklager. Det var jo sånn der, vi skal ha Sturle Ellingborg her nå, så kunne sagt sånn, ja, karsken, den må helt tilbake til da Ladejarlene, vet du, jakket vekk Haraldsson. De skulle prøvd å kristne, men det skulle de ikke ha nå. De skulle ha gudene sine, og de skulle ha spriten. Ja. De var jævlig flinke trønderne til å jage vekk disse her høvdingene og kongene da. De har baller der oppe. Ja, absolutt. Det er faktisk noe som jeg prøver også å få oss til å huske nå da, vi som er trøndere. Vi har noen røtter som vi har all grunn til å være stolt over da, i tillegg til karsken. Okay. Kvikkleire skal det handle om i dagens episode, som dukker opp i nyheten med jevne mellomrom, som våre naturkatastrofer. Men mye av dette her kan og burde vært unngått, skriver du i din bok, som også er den første boka du ga til meg før du ga meg Fraudcoin og disse andre tingene du har jobbet med. Så det vi skal snakke om er kvikkleire. Hvorfor er det så viktig å vite mer om kvikkleire? Ja, så jeg har jo skrevet Fraudcoin som handler om noe utrolig viktig for oss mennesker, nemlig pengesystemet. Vi bruker jo penger hele tiden. Det er verdens viktigste og største og kraftigste sosiale nettverk, og det er også det farligste verktøyet som politikere kan ha, nemlig det her med misbruk av pengesystemet med monopol. Men noe annet som er kanskje vel så viktig for oss, det er at vi er trygge der vi bor. Og jeg har jo kom jo inn i kvikkleireproblematikken i forbindelse med at det gikk et veldig stort skred i Namsos, det vi kaller Kattmarka-raset, i 2009. Og jeg var med da og hjalp som advokat 3 familier gjennom en prosess som tok 13-14 år før det siste før vi var ferdig med oppgjøret. Var det erstatningskrav mot staten? Eller? Det var erstatningskrav mot staten, det tok noen år, og så var det forsikringssaker, og så ble det tvist med kommunen i forbindelse med gjenoppbygging. Så jeg så på en måte at det var ikke bare det vanvittige opplevelser fra skredet som preget dem, men det var også prosessen etterpå, og konflikter som oppstod med kommunen. Kommunen var jo en av dem som ble saksøkt, og så samtidig da, eller etter hvert så skal også kommunen være den som hjelper deg med å komme på plass, ikke sant, i byggetillatelser og sånt noe. Så det oppstår veldig mye i kjølvannet av et kvikkleireskred, som er stor belastning for både enkeltpersoner, kommuner og lokalsamfunn. Så det var jo min inngang til det her.
Og selv om på en måte det er et skremmende tema, ikke sant? Jeg regner med etter hvert så må det dukke opp en sånn film à la Bølgen, ikke sant? Om kvikkleireskred. Ras vil jeg ha kalt filmen, eller et eller annet sånt. Og folk vil nok bli litt sånn betenkt når de hører det vi snakker om i dag. Begynner også å lure på hvor trygt er det der jeg bor, hvis jeg ikke kan stole på ekspertene på det her. Og da vil jeg først og fremst benytte anledningen til å berolige folk med at alvorlige kvikkleireskred, det skjer omkring 1 gang per år i gjennomsnitt i Norge, litt oftere den senere tida. Så sjansen for at du skal være en av dem som på en måte er utsatt, altså trekker det her loddet i uflakslotteriet, som det her egentlig sjansen er veldig liten. Men konsekvensene er som sagt veldig stor for samfunnet, og altså for mange flere enn dem som direkte blir rammet. Vi ser jo for eksempel, nå gikk det et skred i slutten av august i Levanger ved Nesvatnet, og det delte jo Norge i 2, for det rammet både E6 og jernbanen. Så der er jo kostnadene helt enorme, ikke bare med utbedringer i et forferdelig vanskelig område på grunn av dårlige grunnforhold, men tungtransport blir rutet dels via Sverige og dels via Fosen. Kostnadene blir veldig, veldig høye for transportørene, det veltes over på konsumentene i siste ledd, og folk blir engstelige. Ja, altså, så konsekvensene er veldig store, og i tillegg da, så har du det her med når det først skal skje en utbygging da, i kvikkleireområder. Moss er jo et godt eksempel, der er igjen Bane Nor da, som holder på å bygge en sånn høyhastighetsbane, en slags blindtarm inn mot Moss, det er 10 kilometer med jernbane, sånn høyhastighetsjernbane som skal på en helt ny stasjon og så videre i Moss. Det er jo et skikkelig kvikkleireområde med, det viser seg, høy skredfare, men det var bare lav fare til å begynne med når de holdt på med det planleggingen av det prosjektet, og så er det høy skredfare. Det er i hvert fall et par tusen mennesker som kan være utsatt der hvis det går galt. Så det rammer jo livskvaliteten til veldig, veldig mange i et utbyggingsprosjekt. Så det her handler mer om enn at nå har det skjedd noe katastrofalt igjen, ikke sant? Og så får avisene noe å skrive om akkurat da i de første månedene etter det. Og så på en måte forsvinner det litt fra radaren vår. Altså. Det er der i veldig stor grad hele tiden som et samfunnsproblem. Ja. Og det er naturen som er antagonisten her, det er naturen som feil, så det er ikke så mye utgangspunktet rent logisk sett å gjøre med dette her. Dette er sånn shit happens. Ja. Tenker man kanskje når man ser dette her som vanlige mennesker på TV. Ja, ikke sant. Heldigvis så var det ikke meg, ikke sant? Men forferdelig for dem som ble rammet. Du kan si det sånn at olje og gassen, det var på en måte den store gaven til det var gullet som ble liksom regnet ned over oss, ikke sant? Vi fant det på 60-tallet og ja, fått mye rikdom på grunn av det. Mens kvikkleira er på en måte Norges forbannelse da. Altså, ifra naturens side så er det veldig, veldig uheldig for oss nordmenn at vi har så mye av det. Vi har ikke så mye av det andre plasser, nemlig litt i Sverige, Russland, Kanada, men ellers så har de ikke her naturfaren på samme måte som oss da. Du skal få lov til å forklare hvorfor, men hvor i Norge er det kvikkleire og jordskred er et stort problem og et potensielt stort problem? Er det hele landet? Ja, tidligere så har man jo trodd at det er ikke så mange områder der det er virkelig stort problem. Så NVE har holdt på med kartlegging av kvikkleirefareområder, tatt over fra Naturskadefondet tidligere.
Og de har gjort unna var en sånn rundt regnet 2/3 av kartleggingen. Da fant de ut at 110 000 mennesker bor i de områdene da, der det er skredfare på grunn av kvikkleire. Men så viser seg nå, da, blant annet i tida etter jeg skrev i denne boka her, at fareområdene nok er mye mer omfattende. Og nå mener ekspertene da at så mye som 75% av Norges befolkning bor i områder der det er potensielt er kvikkleire. Så hva skyldes denne dramatiske utviklingen? Jo, det skyldes det som jeg har satt fingeren på i boka mi, nemlig at forståelsen av kvikkleire og kvikkleireskred har vært mangelfull. Metodene, teoriene rundt det som har vært i bruk de siste 50 årene, de er uvitenskapelige og jeg kaller det farlige teorier. Så nå skjer det en oppvåkning innenfor fagmiljøet også, sånn som jeg opplever det. Og da innser hele samfunnet etter hvert at problemet er mye større enn man trodde at det var. Da. Okay, skal vi gå inn på hvorfor disse jordskredene skjer? Hvorfor er kvikkleire et problem? Ja. Og det binder seg kanskje litt også inn i hva er kvikkleire? Vi kan gjerne ta for oss også den naturfaglige biten av det også, i samme slengen. Ja, absolutt. Det er jo helt sentralt å forstå hva kvikkleire er. Altså, leirpartikler, det er da de minste jordpartiklene som vi har. Så nest minst er det vi kaller silt, og så får vi sand. Så leirpartiklene, de er et resultat av at når vi har hatt landheving, når istida var på hell, og fjellene begynte også å stige opp av bakken, og isbreene da gnudd liksom det deler av fjellet da, til fint støv. Så frakta brevvattnet det her leirpartiklene som vi da kaller, som egentlig da er fjell, ut i det som ble innsjøer, og også ut i havet i saltvann. Og der ramlet leirpartiklene til bunn og la seg i lag, noen plasser i veldig tjukke lag, og noen i tynnere lag. Og så kan det komme andre masser over, da, for det breene, de dytter jo på andre grove masser og så videre. Så det er ikke noen homogen jordmasser som ligger nede i bakken. Da. Det er noen plasser så kan det være dominert av leire, andre plasser dominert av sand eller silt, ikke sant? Alt etter sånn, og så kan det være en miks. Men i hvert fall leirpartiklene, de la seg på bunn, og de leirpartiklene som kom ut i områder med saltvann, da, og ble det vi kaller avsatt i saltvannet på bunn, det kaller vi marin leire, det laget som du får da av leire der da. Mens det som ble avsatt i innsjøer, det kaller vi ferskvannsleire. Så marin leire, det som ble avsatt i saltvann, kalles også saltvannsleire. Og det er kun den som er avsatt i saltvann som kan bli det som vi kaller kvikk. Så er det litt viktig å ha med seg at jordskred som inneholder leire, eller som skjer i leire, det kan du få både i ferskvannsleire og i saltvannsleire. Det som er så spesielt med saltvannsleire, det er at leirpartiklene de har negative elektroniske ladinger. Og saltvannet med saltet da, er positivt ladet. Så leirpartiklene de vil ikke legge seg flatt på hverandre. De vil nærmest stå som i en sånn korthusstruktur. Med på en måte enden på leirpartiklene som er stablet mot hverandre. Og imellom disse leirpartiklene så har du da saltvann. Man kaller det åpningene mellom leirpartiklene for porerom. Så i porerommet så er det da fylt av det porerommet er alltid fylt av vann. Og noe av leira
den har veldig mye vann i seg. Så vanninnholdet kan være på over 50%. Så jo mer vanninnhold det er i jordmasser generelt egentlig, men og da også i leira, jo større potensialet er for det at at det er så ustabilt da, at det kan utløse skred. Men det som skjer da for at leira skal bli det vi kaller kvikk, så må det skje en utskifting av det her vannet i leira, som inneholder salt. Og når landet steg da, og på en måte havet trakk seg tilbake, så kom jo mye opp av mye av kvikkleire og andre jordmasser opp i dagen, som vi sier, ikke sant? Så det var plutselig landjord. Ja, som har vært under vann. Som har vært under vann, under saltvann. Det er plutselig opp i friluft da, ligger nede i bakken. Det kan være tykke lag, det kan være tynne lag. Men da blir jo eksponert for ferskvann, regnvann, ikke sant? Og smeltevann. Og det vil jo gjennom sånn langsomme prosesser som kan ta i prinsippet flere tusen år, så vil det sive ned i leirmassene, og så skiftes det saltvannet ut, eller det saltet det vaskes ut av ferskvannet, og da svekkes bindingene i leirstrukturen. Fordi at når det er mye salt der, så er bindingene relativt mye sterkere enn når det er lite salt. Så det kan variere veldig alt etter hvor mye ferskvann det leira er eksponert for, hvor raskt denne utvaskingen skjer. Og vi vet egentlig ikke så veldig mye om hvor raskt den skjer, og hvor mye det varierer fra sted til sted. Vi vet ikke så mye om for eksempel hvordan menneskelig aktivitet med omlegging av dreneringssystemer eller bekkeleier, at de løftes eller flyttes på, eller at du endrer løpet i elv, eller at du demmer opp innsjøer, eller om du drenerer myrer sånn at det ikke er så mye vatten i myrene, og sånn alle mulige sånne tiltak som flytter på vattnet og øker vannbelastningen eller reduserer vannbelastningen. Vi vet ikke så mye om hvordan det påvirker denne utvaskingsprosessen, da. Og hvor raskt det eventuelt kan redusere saltet i leira. Men det som er i hvert fall at i områdene der der leira er mye eksponert for ferskvann, så vil utvaskingen skje raskere. Så utifra det så kan en utlede antageligvis at det også lede nedbør, smeltevann vekk fra der det er kvikkleire. Der kan man kanskje redusere det her problemet for ettertida da. Antageligvis ikke fjerne det helt, men muligens redusere det. Så det er det som vi kaller kvikkleire tradisjonelt da. At det er marin leire som har mistet saltinnholdet sitt og gjort at leirstrukturen tåler mindre belastning. Så hvordan foregår denne skredmekanismen da, steg for steg, når saltvannet fases sakte men sikkert ut over hundrevis og tusenvis av år, og så plutselig bare slipper hele jordbunnen? Ja. Og så får vi skred. Hva er det som skjer? Ja, det er veldig godt spørsmål egentlig, for det at før i tida så mener jeg at denne skredmekanismen var relativt godt forstått av geologer og folk som ikke var geologer også, men som har hatt samtaler med rasoffer og som har observert hvordan skred skjedde. Mens de siste 50 årene, etter at en faggruppe som kalles geotekniske ingeniører har tatt over det her området som sitt ekspertområde, og geologene de forsvant ut til oljeindustrien og sluttet å holde på med kvikkleire som fenomen. Så de geotekniske ingeniørene de har fokusert veldig mye på det vi kaller skråningsstabilitet, der de på en måte prøver å beregne
hva er det som kan påvirke at den skråningen her kan gå i det man kaller brudd, sånn at masser begynner å skli ut da, og du kan få store eller små skred. Så fokuset deres i stor grad vært på skråninger, og jo brattere en skråning jo farligere vil det være. Men denne skredmekanismen i kvikkleira, den litt spesiell, på den måten at vi ser da at mange kvikkleireskred har gått i nesten flatt terreng, så å si flatt terreng, og noen i helt flatt terreng. Og da kan det ikke være skråningens helning på en måte som forklarer det her, da må det være noe annet. Og etter at jeg påviste det her i boka mi, den går jo gjennom alt fra det gamle til de nye teoriene, og undersøker i detalj 18 skred, helt siden Verdalsraset i 1893, som den største naturkatastrofen vi har hatt i moderne tid, og frem til Gjerdrumskredet. Så belyser jeg nettopp det at et stort antall skred har gått på nesten flat mark, og da kan ikke den skråningsstabilitetsmodellen som brukes i dag være riktig. I tillegg til, altså når jeg skrev den boka, den kom ut dagen etter Gjerdrumskredet ga ut sin årsaksrapport, og så kom det en NOU senere i 2022, den heter På trygg grunn, ironisk nok. Da skrev jeg et høringsinnspill til den, der jeg gikk gjennom i detalj hva det som feil med denne beregningsmodellen som går på skråningsstabilitet. Så jeg kan jo sende linken til den, så kan folk som interessert i å gå litt inn i det vitenskapelige eller mer sånn logiske og detaljerte, så kan de lese mer om det der. Denne modellen du sikter til her nå, og den vitenskapen som ligger der, det den utbyggere, entreprenører, alt mulig som skal bygge ut noe samferdsel, eller bygge hus, byggeområder, altså boligområder, de lener seg på disse dataene og denne vitenskapen? Ja, så hvis du da skal bygge noe, eller ha noe anleggsvirksomhet, bygge veihus, jernbane og så videre i kvikkleireområdet, så må du følge noe som heter kvikkleireveilederen, som NVE har utgitt, og den basert i veldig stor grad på skråningsstabilitetsmodellen og tenkinga rundt skredmekanismen, som det geotekniske ingeniørfagmiljøet har da utviklet. Men da det sånn at en utbygger kan ikke selv si det at det her trygt, han må på en måte ha en ekspertuttalelse, og da det folk fra de store geotekniske, og mindre også geotekniske ingeniørfagkonsulentfirma, liksom, da, som må gi en uttalelse her. Og da bruker de de her teoriene og metodene som jeg mener feil. Kan utbyggere hente inn de konsulentene og de firmaene og de ekspertene de selv vil, og da kan det også være bindinger og faste kunder som da kan være litt mer tilbøyelig til å si at her faren ikke så stor som den kanskje faktisk Ja, altså, det som NVE har gjort her da, at de har invitert inn fagmiljøet, representert ved de 3 største konsulentselskapene, NGI, Multiconsult og Rambøll, til å utvikle metodene, det som ligger til grunn for kvikkleireveilederen. Så i hovedsak så det NGI som har stått for utviklingen av det her tenkinga og retningslinjene. Og i den siste utgaven som ble publisert ikke så mange måneder før, eller var det bare en måneds tid før Gjerdrumskredet, så kom det også på plass at denne faggruppen, denne bransjen, da, ingeniørfaggruppen, de fikk et reelt monopol på å gi grønt lys for utbygging i de her farlige områdene. De fikk monopol på det jeg kaller å friskmelde kvikkleireområder, sånn at de kan bygges ut. Men da settes det opp på en måte. Det mye andre mekanismer som virker inn her, både politisk og markedsmessig også, men tenk det at du en utbygger da, som har
område. Det kan være gammelt jordbruksland som ikke har vært i bruk på mange, mange år. Og så får man kommunen med på at det kan endres til bygge boligformål eller noe annet, for eksempel sette opp skoler, sykehus eller hva det er, sånn at eiendomsverdien blir jo mye større da. Man regulerer om eiendommen og tomt. Ikke sant? Og det er typisk på gammel landbruksjord i Trøndelag og på Romerike her på Østlandet, der du har det store, mye utbyggingspress i nærheten av byene og det gamle landbruksområdene. Da, ikke sant? Det er typisk der, og du har stor kvikkleireproblematikk. Da. Men la oss si da at du er et konsulentfirma som er veldig sånn påholdende, du vil ikke ha noe ulykker der du har gitt grønt lys, så vil du jo stille strenge krav til utbyggerne i forhold til det skal påkostes med undersøkelser, det må være streng oppfølging i byggeprosessen, det skal være omfattende sikringstiltak og sånn. Og det er en kostnad for utbyggeren som reduserer verdien av prosjektet hans. Så da vil det være insentiver i denne konsulentbransjen til at den ikke er så grundig som en kanskje burde ha vært. Og det har utviklet seg egentlig til en situasjon i dag der holdningen er at i prinsippet er det ingen områder som er for farlige til å kunne bygges ut. Så det kan alltid bygges på kvikkleire, bare du gjør nok tiltak, sånn som vi konsulentene sier at dere må gjøre. Og da er på en måte, da er regulatøren litt fanget her, de har vært med på en utvikling av de her modellene, ikke sant? Og når jeg da kommer som ikke har geofaglig eller ingeniørfaglig bakgrunn, og så peker jeg på, altså det er eksplosiv bok da, det er ikke til å legge skjul på, så skal de endre på modellene sine? Er ikke det en erkjennelse av at vi har gjort feil? Hvilket lys på en måte retter vi mot oss selv da? Risikerer vi å havne i ansvar, få kritikk og så videre? Så jeg har på en måte, selv om jeg har litt antipatier og sånn i forhold til dette fagmiljøet, som de har ikke villet kommentert høringsinnspillet mitt, de unngår å kommentere boka mi og funnene mine, ikke sant? Og, til nå. Til nå. Smeller det. Så litt antipatier har jeg selvsagt på grunn av det, men jeg har også litt sympati da. For de er i en skvis nå, de er i en vanskelig situasjon, spesielt med de siste skredene som vi har fått, Gjerdrum-skredet og de som har kommet etter det. Men hva er egentlig skredmekanismen her? Jo, det som skjer da, når belastningen er for stor på det her leira som har blitt kvikk, altså bindingene er svekket og tåler ikke like stor belastning. Hva mener du med belastning? Altså hvor mye som ligger opp på leira? Det kan være det, for eksempel at det som ligger opp på leira blir vesentlig mye tyngre på grunn av en flom eller på grunn av omfattende nedbør som trenger ned i det øvre jordlaget. Så blir den belastningen økt på grunn av det, eller det kan være et byggeprosjekt. Boligfelt er jo litt tungt også. Boligfelt, boligblokker, et sykehus, en skole. Det kan være rystelser i forbindelse med byggeprosjektet, sprengning for eksempel. Eller det kan være sprengning i nærheten som forplanter seg inn i leira, som da påfører leira en belastning som den ikke lenger tåler på grunn av at den er svekket. Og det som da skjer hvis belastningen blir for høy, enten plutselig eller over litt tid, det er at den korthusstrukturen den kollapser. Og da vil det som i tilsynelatende da hadde en fast form og var sterkt før, det får da en flytende form, vi kaller leirsuppe. Leirpartiklene begynner å flyte fritt, og de vil etter hvert da, som massene roer seg, så vil de falle ned på bunnen og stable seg flatt på hverandre. Så vi får mer kompakt ansamling av leirpartikler som legges opp på hverandre. Men når det har gått over til å være flytende, da,
så jo sånn at alle flytende stoffer jo mye mer ustabil enn faste stoffer. Og da det som jeg peker på i boka med, i noen sånne enkle eksempler, det å vise til historiske vitneobservasjoner og sånn. Det som skjer, det litt det samme som, du kan egentlig sammenligne med, altså mens leira kompakt og sterk, og det høyt saltinnhold og sånn, så kan du se på det som at, la oss si du har et badekar fylt med vann som frossent, så alt is. Og da setter du deg oppå det, så vil du jo sitte stabilt. Det trykket fra vekta di, den vil jo gå rett ned i badekaret, og du sitter stabilt, ikke sant? Men la oss si at 20 cm, et skikt på 20 cm i denne isen plutselig tiner og blir til vann, da, litt som når kollapsen har skjedd i leira. Når det kollapser i leira, så kan det være millimeter tykt, eller det kan være flere centimeter, i prinsippet flere meter også. La oss si da at 10 cm eller 20 cm av isen plutselig tiner, mens du, Wolfgang, sitter oppå isen. Hva skjer da med det isflaket som du sitter oppå, det som oppå flytende vann da? Jo, det vil da typisk vippe, for du sitter jo ikke med jevnt fordelt vekt der. Så det vil vippe ned der vekta størst. Og opp der vekta minst. Så det skjer en rotasjon. Det på grunn av at vattnet vil gå da i den retningen der trykket minst, der belastningen på vattnet minst, gå vekk fra der belastningen størst til der den minst, og det skjer veldig fort, ikke sant? Så det vattnet da, eller leirsuppa som det her faste leira omgjort til, den vil da presses i retning der trykket minst, og det går kjempefort. Og antageligvis så vil det her kollapsen, at det overliggende massene plutselig trykker ned på, altså de ramler ned på der det igjen da fast grunn for det at vannet skjøver vekk. Så det vil antageligvis forårsake trykkbølger. Og trykkbølger, de påvirker også da leirstrukturen i annen leire da, som ikke har kollapset, som ligger i nærheten. Så trykkbølgene kombinert med det her vattnet som presses ut da, der belastningen mindre, det vil føre til at kollapsen sprer seg. Og egentlig på en ganske uforutsigbar måte. Vi har ingen modeller i dag som kan på en måte kartlegge hvor det her skiktet med kollapser leire, hvor det vil spre seg hen i terrenget, hvor langt det vil gå, men det vil i hvert fall stoppe opp når det nærmer seg fjell, ikke sant? Der ikke noe mer leire, eller morenemasser, faste masser og sånn, da vil den stoppe opp. Men hvis grunnforholdene da ikke kartlagt, og det blir dem ikke skikkelig, så det veldig vanskelig å vite på forhånd hvilket omfang det kan få. Og denne kollapsen den kan jo spre seg da fra et flatt parti inn og under på en måte skråninger, altså brattere partier. Og da kan jo hele skråninga rase ut, og du får etter hvert ras i flere typer masser, og ikke bare i leira, det kan spre seg inn i andre ustabile masser som ikke ligger stødig, på grunn av at det blir bratte kanter og så videre. Det kan være mye vatten også i sandskråninger, ikke sant? Så du får en sånn kombinasjon av mange typer forskjellige skred i en og samme hendelse, da. Mange forskjellige typer mekanismer. Da. Så kan det sammenlignes på noe som helst måte, eller blir det altså at snøskred det mye mer en forenklet versjon av alt det vi prater om nå, som også avhengig av mye mer tyngdekraft enn jordskred? Snøskred, det har ikke jeg studert så mye, men jeg tror nok det her med at for eksempel kollapsen sprer seg, ikke sant? Du står på et parti der du ikke skulle ha stått som skiløper, ikke sant? Og så bare bang, sier jeg, ikke sant? Og så krakelerer det bort igjennom og sprer seg, og så sklir det ut et stykke av en snøskavl i en fjellside, ikke sant? Det kan muligens ligne litt, men det som så spesielt med sånn type jordskred, da, der vann spiller
veldig stor rolle, det er at det er det her vannet da, som må presses bort. Om det på en måte kan ha noen likhetstrekker eller trekk da, i forhold til snøskred, det vet jeg ikke så mye om. Så hvor bringer det oss videre i skredmekanismen? Har vi forklart da i grove trekk litt forståelig hva dette foregår? Ja, det har jeg for så vidt gjort, men det er også viktig å ha med seg da, at det her vannet, da, leirsuppa, den prøver å søke utgang et sted, ikke sant? Den prøver også å bevege seg i retning der belastningen er minst. Og i for eksempel sånn bekkedaler, det vi kaller ravinedaler, der det er vann med bekker da, som har gravd seg ned gjennom leira, så er det dannet sånn V-formet bekker. Der har du da typisk en utgangsmulighet for denne leirsuppa som kommer med stor kraft og vil ut. Og hvis de veggene der, de jordveggene i bekkedalen er svak, så vil jo den leirsuppa finne utgang der, for da trykket fra og hastigheten på leirsuppa er så stor, så vil det skyte ut, så du får en sånn sprekk da, der det vannet skyter ut i bekkedalen. Men det kan også finne utgang, hvis det går skred i flate områder, da, så kan det finne utgang i på en måte jordoverflata i et flatt terreng. Og da får du en her vippe- eller rotasjonsskredet, da, der massene som ligger oppå på en måte ikke flytter seg lateralt, men de roterer. Så et sånn skred hadde vi her i Oslo i 1953, det er Bekkelagsskredet. Det tok livet av 5 folk, 5 mennesker, bare på grunn av det rotasjon og at det rammet bygninger og vei som var under utbygging og så videre. Så det er et sånn eksempel på at skred kan skje i nesten flatt terreng, og uten at massene egentlig flytter noe særlig på seg. Ja. Kan det skje altså sånne type skred hvor vi faktisk ikke merker noen ting? Ja, altså man kan se for seg at masser under bakken da kollapser, at det er et skikt som kollapser. Og at kollapsen sprer seg, men det finner ikke skikkelig utgang. Det kan være store variasjoner i terrengforhold, ikke sant? Og da, dere vet vi egentlig ikke så mye om for eksempel hvor lang tid det kan ta ifra en kollaps har skjedd, og til en eventuell utglidning skjer, eller om det på en måte leirsuppesiktet blir på en måte innkapslet, og at det ikke går noe skred. Det er bare på en måte noe vatten der som ligger, og som bare gradvis over lang tid presses ut, sånn at massene komprimeres. Vi har jo noe som heter nå står det litt stille for meg, setninger. Setninger kan jo skje gjennom at leirer på en måte kollapser sakte eller komprimeres sakte med at vannet gradvis presses ut fra porerommene til leirer. Og det vil jo vises da du merker kanskje gradvis på at grunnmuren din sprekker for eksempel. Det trenger ikke å være farlig i det hele tatt, men det kan jo være store kostnader med utbedring. Men i hvert fall, det er veldig interessant det her at du ikke vet noe særlig om ifra den kollapsen har skjedd, hvor lang tid det tar før et eventuelt skred går. I 1967 så gikk det et skred som er beskrevet i Gjerdrum-utvalgets årsaksrapport. Det gikk på Østlandet, men jeg husker ikke akkurat hvor. Der var det en bonde som plutselig hørte som det var et geværskudd. Så han gikk ut, det her skjedde ut på senvinteren, tror jeg det var, så det var snø og is, og han gikk på jordet bort imot mot den her skråningen ned mot elva, og der så han at det var et stort areal som plutselig bare har sunket sammen, så det var en sånn sprekkekant, og så
var opprinnelige jordnivået her, og det nye nivået var nedpå der da. Og så var det likens en sprekk ut imot elva da, som var mer som vannrett da. Så jorda har falt rett ned. Og så gikk det 2 dager faktisk før skredet gikk. Og så gikk det en ny utrasing innen et døgn etterpå, tror jeg det var. Så det viser det at på en måte ja, ok, du så at det har skjedd noe, en sammensynkning i terrenget, men du kunne liksom ikke vite om det her skulle rase ut, eller når det skulle skje. Og det er litt interessant da, at vi ikke vet så mye om det. I forhold til hva er det som er årsaken til at så enorme masser kan skli ut på den måten der, og det er jo at det vannet, det liksom skiktet med leirsuppe, det er ikke kompressibelt det heller, akkurat som vannet som du satt på oppå isflaket, ikke sant, i badekaret. Du kan ikke komprimere vann. Og da vil overliggende masser, uansett hvor tung og stor de er, kunne skli av gårde som de lå på klinkekula. Ja. Og bare hellinga er da mindre eller mer enn 0 grader, altså på bare 1 grad, så kan de skli av gårde i større og større hastighet. Og i hverdagsrase, som jeg skriver ganske mye om i boka her, for det lærer oss mye om både omfanget og skredmekanismer, så hadde jordmassene som sklei av gårde ned mot Verdalselva, de har en beregnet hastighet på opp til 80 km i timen. Oi. Så det er ganske dramatisk. Så det her kan være alt ifra ganske sånn sakte prosesser til at det går veldig fort. Og i Verdalen så var det var areal tilsvarende 420 fotballbaner som raset ut der. Jeg tror jeg beregnet til 22 000 olympiske basseng, altså tilsvarende mengden masser som raset ut der. Så da skjedde det på en halvtime. I Gjerdrum så var jeg vel over på en 4-5 minutter, så vidt jeg husker, og i Kattmarka noe av det samme. Vi kan gå gjennom case, vi tar litt sånn case-studie av de forskjellige tingene som du har satt deg veldig inn i, og som folk kan kjenne fra nyhetsbildet, men bare sånn veldig fort, du var inne på det litt i sted, men bare sånn, hvor store deler av befolkningen bor i områder med marin leire og kvikkleire i Norge? Ja, så det vi kaller den marine grensa, da, altså den øvre grensa i Norge for hvor det har vært saltvann før, da, altså, den er størst i områdene der landhevinga har vært størst. Så opp til 300 meter kan det være marin leire i Norge, og så ned til sjøen, og så videre fortsettelser under sjøen og i innsjøer, så kan det også være marin leire. Og i det her områdene der det kan være marin leire, der bor 75% av befolkningen. 75% av befolkningen bor i områder med kvikkleire? Der det kan være kvikkleire. Der det i hvert fall kan være marin leire, men det er klart i mange av de områdene her så er det også fjell, ikke sant? Eller det er morenemasser som er mer stabil og så videre. Så alle som bor over 300 meter, de kan puste letta ut som hører på podcasten her nå. De får sånn, bra, ikke sant? Det var bra kjøp. Ja. Så her blir vi. Du får en fantastisk prisstigning på eiendommer over 300 meter. Ja, det må bakes inn i prisen. Men det er klart, det er et fåtall da, som vil oppleve skred, selv om de bor på marin leire også. Så 75% bor i områder med marin leire. Ja. Der det kan være marin leire, altså, fordi at man bor under marin grense, da, som heter. Du skriver også litt om faglig usikkerhet versus kart, og falsk negative og falsk positive. Og her snakker vi da typ kartlegging av maritime grenser, innland, strandzoner, og hvordan flate områder, som du var inne på i sted, ofte undervurderes som er det sånn Er det den klassiske at vi ser etter skråningen, og jo mer landskapet tilter, jo mer tenker vi at lineært nesten at faren er større?
Ja, det en sånn antageligvis avledet av misforståelse av skredmekanismen. Da. Så den skredmekanismen som jeg beskrev nå, den finner du nesten ikke i kvikkleireveilederen. Der handler alt om, det aller meste i hvert fall handler om skråningsstabilitet. Og det sånn, og det fokus på skråninger som mer enn 3 eller 4 grader bratt. Og det er hovedforklaringsmodellen deres, da, at det skjer et initialskred, det noen masser nærmest bekken, eller elva, eller nede ved sjøen, det noen masser som først raser ut. Det setter opp en bratt kant bak der det første massene raser ut, den bratte kanten blir ustabil, det forårsaker et nytt skred, og så forplanter skredet seg bakover eller oppover i skråningen og sideveis. Det er liksom den klassiske modellen, og da er alt forklart med skråningsstabilitet. Så det er en helt annen modell, men nå da etter at den boka her er kommet ut, og etter at de har begynt å kikke mer kritisk på modellene sine, så har det for eksempel nå gjennom et forskningsprosjekt som Norges forskningsråd har gitt midler til. Det besatt med de største konsulentselskapene som driver og forsker sammen, pluss NVE og Statens vegvesen og Bane NOR og noen kommuner. Det kom ut tall nå da, som viser at 83% av de store skredene gjennom en periode på mange tiår nå skjedde i områder der det var slakere enn 5 graders helling. Så de sier ikke rett ut da, at vi har gjort feil tidligere, for det er jo sikkert farlig og vil skape litt angst hos folk og sånn. Så de har store utfordringer nå, tror jeg, med hvordan skal vi kommunisere den nye forståelsen av denne faren. Men det er veldig viktig uansett at denne nye informasjonen kommer ut, at det faktisk blir kommunisert ut. Ikke minst til kommunene. For kommunene de setter med det formelle og potensielt også rettslige ansvaret hvis det bygges ut i områder der kartleggingen har vært for dårlig. Det er kommunene som er pålagt det at de skal sørge for at det foreligger dokumentasjon på at fare for kvikkleireskred er ivaretatt, at det ikke er bygd ut der det ikke er trygt. Det er kommunene som har det formelle ansvaret for det. Og når de nå da får høre at metodene som ligger til grunn fortsatt i dag, på tross av ny kunnskap, de er ikke holdbare, de er uvitenskapelige. Så sitter de der antageligvis og har et dilemma, de klør seg litt i hodet. Hva skal vi da gjøre? For vi er jo pålagt å bruke det her retningslinjene som er, og de konsulentene som er utpekt som eksperter som vi må bruke. Hva skal vi gjøre for at vi skal slippe det ansvaret? Og hvis de ikke gjør det, så er ikke det verste egentlig at de blir rettslig ansvarlige, og at det blir store konflikter potensielt store konflikter mellom innbyggere og kommuner og sånn. Men hvordan skal de håndtere det etterpå? Altså det er et kaos. Kommunene er på en måte lokal beredskapsmyndighet, og får jo en kjempeutfordring når først skredet skjer. Du kan bare spørre Gjerdrum kommune hvordan det var å håndtere beredskapssituasjonen etterpå. De gjorde jo en kjempejobb, men det var enorme prøvelser de ble satt på. Så, og hvordan skal de andre også som er involvert i beredskapssituasjonen her, for eksempel de som er fra brann og redning, politi, hvordan skal de forholde seg til dette her hvis på en måte forståelsen av kvikkleireskred, faregraden, hva det er, hvor mange etterskred det kan komme, når de kan komme, hvordan du skal sikre, hvordan du skal komme deg ut i det her leirsuppa og sånn. Hvis den forståelsen ikke er der, da, så sitter alle de her beredskapsmyndighetene med en stor utfordring. Så, men litt tilbake til det du var inne på, det her med fokuset på skråninger og problemet
flatt terreng og det med falsk positiv kartlegging og falsk negativ og sånn. Noe av det som kanskje mest i tida nå da, og som kommer til å være et fokusområde fremover, det konkrete sikringstiltak. Altså, man sier det at i utgangspunktet så det trygt å bo på kvikkleire hvis man sikrer riktig. Det er ingen plasser som for farlige, det nesten det som mantraet, bare du gjør sånn som eksperten sier. Okay. Hvordan sikrer? Det nettopp det. Hvordan sikrer du hvis forståelse av skredmekanismen feil, og hvis fokuset dette feil, nemlig på skråningsstabilitet, at det det som må ivaretas. Så tradisjonelt da, så har det vært sånn at ok, vi må sikre at stabiliteten i skråningen god. Da kan du bygge. Hvordan gjør du det? Jo, du kan for eksempel ta av litt masser opp på toppen, og gjør skråningen slaker, sånn, ikke sant? Eller du kan legge til litt masser i bunn, og slake ut skråningen da, og da teorien at det massene du legger i bunn, de vil gi støtte til skråningen, sånn at den ikke vil rase ut så lett. Du kan gjøre begge de delene nå, ikke sant? Du kan flytte masser fra toppen og ned i bunn på skråningen, og sånn slake ut den. Du kan gjøre andre ting også, for eksempel erosjonssikring, som det var mye fokus på i forbindelse med Gjerdrum. Det ble forklaringer som årsaksledet Gjerdrum-utvalget kom med, var at Tistilbekken har erodert inn i skråningen, det ble en bratt kant, du fikk et initialras, det forplantet seg videre, du fikk ny utrasing på grunn av bratte kanter og sånn. Så hvis de tenker at hvis Tistilbekken har blitt skikkelig erosjonssikret, så hadde antageligvis ikke skjedd da. Så med å steinsette for eksempel en bekka og legge på stein oppover kanter der det kan bli flom og sånn, så vil du i teorien erosjonssikre, og du slipper det her at det oppstår som bratte kanter. Så hele tiden fokuset på skråningsstabilitet. I tillegg så kan du jo gjøre ting med skråningen i seg selv. Du kan for eksempel bruke noe som veldig vanlig i dag, nemlig kalksementperling. Da visper de i skråningen, de bruker et slags bår, og så visper de sammen jord-leirmasser nedi der med tilsetting av kalksement, så du får stolper som kanskje de står helt ned til berggrunn, eller bare de står et stykke ned. Nesten som en brygge. Nesten som en brygge eller en brokonstruksjon, ikke sant? Og da blir på en måte, da står det jo sement ned i bakken, og da sier man det at ja, da er jordstyrken høyere, så den beregnet stabiliteten av den skråningen også bedre, da, for nå det ikke bare leire der, det også betongstolper som står der. Problemet med alt det her jo blant annet at alle sikringstiltak medfører fare mens du gjennomfører det. Ja, det var det jeg også tenkte, at du tukler jo med alle de mekanismene du sa i statene, og du kan lage sjokkbølger i undergrunnen. Du kanskje også, nesten som en skiløper, utløser dette skredet da. Nettopp. Så, og man har jo det første i forbindelse med utbyggingen i Moss, at de har begynt med sånne avanserte risikoanalyser, der de ser på alle forhold, faren for at det noen som ved uheld skal utløse noe, og sånn at de driver og kalkulerer risiko i anleggsfasen og sånn. Ellers så har det jo ikke vært noe tradisjon for det. Det sånn prøving og feiling, det går normalt bra, ikke sant? Ja. Så, men sikringstiltakene, da, la oss si da, at du legger mye masser da, ved foten av skråningen, for å også gi skråningen støtte. Og så problemet bare da at ok, massene under der da, det består av et tjukt lag med leire, og så det kanskje 10-20 meter lenger ned berggrunn. Da legger du ekstra tyngde oppå leira, som kanskje kvikk, som ustabil. Og lett å si at du legger på masser da, som absorberer vann lett. Så vil jo det her, når det blir nedbør og flom og så videre, så vil massene bli veldig tung, og da kan kollapsen skje.
Jeg skal gi et veldig interessant eksempel som jeg faktisk fant frem til nå i forrige uke. Der var det sånn at i elva Bøvra i Surnadal kommune, der har du et kraftverk, det eid av Statkraft. Det tar inn vatten fra en innsjø opp på fjellet, og så slipper det gjennom turbiner og så ut i elva Bøvra. Og i mars i år så fikk de råd fra NGI, Norges Geotekniske Institutt, som et av disse konsulentselskapene, og som også har vært ledende i utvikling av retningslinjene. Så i mars i år så rådet de Statkraft til å søke om å få økt minimumsvannføringen i elva nedenfor kraftverket. Og det ville medføre at de måtte sørge for at det ble sluppet gjennom mer vatten i perioder der det var lite nedbør, sånn at minimumsvannstand alltid var høyere. Og resonemanget deres da, det var det at da ville du ikke få uttørking av leirer og andre jordmasser i elvebredden når det var veldig lav vannstand. Fordi at når det tørkes ut, så blir det sprekkdannelse, og så blir den på en måte, teorien er da at da blir den skråningen ned mot elva svakere, ikke sant? Og da kan det utløses initialskred som forplanter seg bakover i terrenget. Når det kommer store nedbørsmengder igjen, ikke sant, og påvirker det her svake skråningen som man ser for seg at man fikk på grunn av lav vannstand. Så søk om å få høyere minimumsvannføring, og det var noen økonomiske insentiver og i forbindelse med det, blant annet noen klimatiltak som følte at de fikk noe betaling for det og sånn, så Statkraft var vel sikkert innstilt på at man skulle gjøre det her som et sikringstiltak mot skred. Det ville være noen kostnader til å begynne med, som det er med alle sikringstiltak, og så ville det lønne seg over tid. Og så kommer det her Safer Clay-forskningsprosjektet, og så begynner vi også å se på hvordan forholder vi oss egentlig til kvikkleirer. Gjør vi det på en trygg måte? Og så plukker de ut det eksempelet her med Bøvra. Og så sier de det at ja, men når vi øker minimums vannføring, øker det med 1 meter cirka, så vil det føre til økt grunnvannsnivå også på siden av elva, for elva er jo ikke som badekaret ditt, det er ikke liksom vanntette skott imellom elva og jordmassene utenom. Så grunnvannsnivået inne på land vil jo stige også da med 1 meter. Og så sier de det at da vil faren for kvikkleireskred, for det er kvikkleireområdet her, og det er fareområder som er kartlagt, altså det er boliger, det er en skole nede her. Så da faren for store skred tredobles beregner de, med å øke grunnvannsnivået med 1 meter, som er en konsekvens av et sikringstiltak som egentlig skulle redusere skredfaren. Og da begynner vi også å forstå at her sitter en faggruppe da, som har store utfordringer, både i forhold til det som man har drevet og anbefalt gjennom flere tiår nå, og det at vi står oppe i en nå-situasjon. Det er masse prosjekter som skal bygges ut, mye anleggsvirksomhet, det graves jo overalt i de store byene og så videre, ikke sant? Oslo er jo et kaos, Trondheim er det samme. Så hvordan skal vi forholde oss til det, og hvordan skal vi gjøre det for fremtiden? De har en kjempeutfordring. Og så har vi et annet eksempel da, vi var så vidt innom skredet i Levanger, og der har jo Bane NOR da, som holdt på med arbeidet der de ville ha lagd dobbelt spor forbi Nesvatnet. Det var på samme strekningen der Statens vegvesen, når de skulle gjøre noe med E6-en, avstod fra å ha dobbelt så mange kjørebaner
filer som egentlig var plan. De avstod fra det i 2015, nettopp fordi at grunnforholdene var så vanskelig. Men Bane NOR i sin visdom, de vil ha dobbeltspor i det området her der det har gått skred før, og der vi vet at området er rett og slett farlig. Så hva gjør de? Jo, de kjører dit masse, og da er vel tanken det at de skal lage sånn motfyllinger da, en plass nede i skråningen og slake ut terrenget, og da blir skråningsstabilitetstallet mer positivt da. I tillegg så begynner jeg med kalksementperling og sette ned påler. Ja. Og da er teorien da at det skal også øke stabilitetstallet da, som man beregner. Og så går skredet akkurat i denne perioden da man holder på med det arbeidet da. Og en familiefar fra Danmark som er anleggsarbeider der han omkommer i skredet. Så det på en måte, det koker litt nå, ikke sant? Hva gjør vi hvis modellen vår er feil og sikringstiltakene virker mot sin hensikt? Vi kan ikke bare stoppe opp og bygge, sier man, ikke sant? Vi er avhengige av å ha for eksempel jernbane og veiforbindelse mellom norddelen av Norge og sørdelen av Norge. Hva gjør vi? Det kan hende at det går det ofte veldig fort når det kommer til jernbane og vei spesielt, kanskje, jeg vet ikke, kanskje også boligfelter også, går det for fort fra idé, planlegging, budsjettering, bygging, altså når først en snøball begynner å rulle, så går det alt for fort, og så kommer man til et point of no return. Ja, for tid er penger, vet du. Ikke sant? Og det er påpekt i flere undersøkelsesrapporter at det har gått for fort i forskjellige faser. Men særlig da i den første fasen så gjøres det kanskje for overfladiske undersøkelser av hvor reelt farlig området er. Og da når du først har begynt å få allokert, for eksempel satt av midler i statsbudsjettet til et prosjekt, ikke sant? Du har begynt å planlagt det her, du begynner å jobbe med anbudet og så videre, og prosjektet er nærmest oppe og går, du skal... Så er det en snøball som ruller, og er vanskelig å stoppe da. Det som er tilfellet i Moss med den utbyggingen der, det som flere har prøvd å få stanset, og så sier de nei, sikkerheten er ivaretatt, vi overvåker det her fortløpende, vi bruker de ressursene vi må bruke, ikke sant? Og det er trygt, og så sier lokalbefolkningen, nei, men det her kommer til å gå galt. Vi har sett det før, det går galt på andre steder, og vi er sikre på at dere må rive flere hus på grunn av at de er i fare. Ja. Og der har du et skikkelig sånn grelt eksempel på at nei, man lover mye mer enn man i det hele tatt kan ha grunnlag for å love, og så klarer man ikke å holde det. Og der skjedde i forbindelse med sikringsarbeidet, det var såkalt jetpeling de holdt på med, altså grunnforsterkning. Så skapte vibrasjoner som spredde seg til området der det var 3 høyblokker på Høyenhall i Moss. Så du fikk en kollaps i jorda, men det ble ikke et skred, heldigvis. Og da endte det med at de måtte rett og slett kjøpe ut det her beboerne da, om å rive 3 høyblokker der da. Jeg lurer på om det var noen og 50 husstander der da. Det minner jo litt om at hvis man finner en eller annen vikinggrav, eller kommer inn på et viltreservat eller et eller annet som forhindrer progresjon, byggearbeid, penger står på spill, tidsfrister går løpsk, og så dukker disse tingene her opp. Det er det som er faren, at det skal gå for fort i svingene med disse. For det er jo en interessant analogi med en gang det er rasfare i fjellet med stein og den type ting, så er jo myndighetene ekstremt raskt ute med, i hvert fall ikke noe bygging her og ikke noe mer nyetablering, kanskje også tvangsflytting. Jeg vet ikke om det også har skjedd med enkelte, for fjellet er så konkret, og det er sikkert mye lettere å beregne, det er synlig, det er over stor grad over bakken, mens her er det en mye mer usynlig trussel som man skal ut, og så konsekvensen av at hvis man virkelig går hardt inn for å sikre og forsikre seg om at her
må det være mer enn 99% sikkert å bo, så risikerer man å plutselig måtte, i likhet med denne boligen eller bondegården som ligger i rasfare for fjellet, så må man kanskje stenge en haug med boligfelt, boligområder, bygge ned tettsteder. Og det det som står på spill her? Ja, i verste fall så kan det jo være det, og det faktisk kom jeg på nå, jeg sporer av utviklingen av det her kvikkleireveilederen, fra man begynte med det på tidlig 2000-tall, og så hvordan den har utviklet seg over tid. Og da stod jeg den første utgaven, eller forløperen til kvikkleireveilederen, at i verste fall så fraflytting det eneste sikringsalternativet vårt. Ja. Men jf. Det jeg sa i sted, nå holdningen, det har vært i hvert fall det siste året, utfører du tilstrekkelig med sikringstiltak, så kan du alltid bygge. Så dette sikringstiltaket, altså andre sånn jordforsterkning og skråningsstabilisering, og sånn, utfører du det, så kan du alltid bygge. Og det her med fraflytting som alternativ, det forsvant ut av veilederen. Veldig interessant, men det som det mye politikk her, og klimapolitikken kommer også inn i bildet. Se for eksempel på det som skjedde i Gjerdrum, og vi må snakke litt om skredmekanismen og prosjekteringen der også. Det som skjedde på Gjerdrum at det ble lagt til rette for, blant annet med statlige overføringer, subsidiering for utbygging i Nystulia. Det var ut fra et ønske om fortetting av tettsteder i nærheten av Oslo. Man ønsker heller en fortetting av det som allerede tettsteder og småbyer og så videre, enn å ha spredt boligbygging, som kanskje kan være tryggere. Ikke sant? At du bygger på berggrunn i stedet for på kvikkleire. Og jeg chattet nettopp med AI om det her, og AI mente at det, ut fra dokumentene som AI fant, så har ikke det området der ville ha blitt utbygd uten de positive økonomiske insentivene til å bygge ut i Nystulia. Akkurat. Det samme skjer faktisk nå på Ås. Så du har føringer på fylkesnivå for at man ønsker å utvikle lokalsentrene som ligger nært Oslo. Så kommunen må bygge ut i sentrum. Det ligger i det føringene, man skal ikke ha noe utbygging 2 kilometer, i en radius på 2 kilometer fra sentrum. Og hva man har i sentrum, tror du? Man har kvikkleire. Og der det ikke bare snakk om insentiver av positiv karakter lenger, at du får støtte og så videre. Det alle mulige slags negative insentiver og sanksjoner og så videre hvis Ås kommune setter seg på bakbeina og ikke vil bygge ut der, men heller vil bygge ut lenger utenfor, der det mange som ønsker å bo. De ønsker å bo i mer landlige omgivelser, og helt sikkert også på tryggere grunn, ikke sant? Så heldigvis så driver de i hvert fall og på en måte prøver å sikre det her området nå da, før man skal ha utbygging der da. Men igjen, på hvilken måte sikre dem, blir det faktisk sikrere og så videre. Hvor sikre kan man bli med alle disse tiltakene, og hvor mye forstår vi egentlig naturens mekanismer fullt ut nok til å kunne sikre, til å overgå naturens hendelser? Det mange som stiller seg spørsmål om det, og det helt sikkert det varierer fra sted til sted, ikke sant? Noen plasser så det kanskje veldig sånn grunne, altså ikke så veldig tykke lag av kvikkleire, kanskje kan du skrape vekk det, ikke sant? Kanskje kan du tilføre salt, eller som blir tryggere over tid, eller hva som helst, ikke sant? At du kan perle ned, du kan grave ned på berget og sette mur under huset, det så at det står stødig og så videre. Men så det tykke lag av kvikkleire da, hvor mye kan du vite at sikringstiltakene vil virke, hvor effektive vil de være?
Det som interessant med denne perlinga, da, det er at det høres veldig solid ut. Ikke sant? Wow, du får betong. Du kan ha et gitter av betongpåler som står fra bakkenivå og så ned på berg, eller hvis du ikke når i berg fordi at det er for langt ned, så står det i hvert fall et stykke ned. Hva skjer hvis masser først begynner å flytte på seg i en skredsituasjon? Da? De knekker som fyrstikker. For de tåler ikke noe særlig horisontal belastning. Det er vertikal belastning som er først og fremst det de tåler, så det er liksom trykket opp fra og ned. Ja, ikke sant? Så, nei, hva er det som på en måte er farligst i dag? Da vil jeg si det er litt det minner om du har hatt folk her som har diskutert for eksempel ernæringsområdet, hva er det som er bra ernæring, hva er det som er farlig og dårlig ernæring og så videre. Og dere har diskutert kreftbehandling her, ikke sant? Fordeler, ulemper, risiko med cellegift og så videre. Og du har litt det samme som går igjen inn på det her området med kvikkleire. Kan du bare stole blindt på myndigheter, og som på det området her da, jeg vil påstå i seng med konsulentene, da, de som tjener på å gi grønt lys til utbygging i farlige områder. Kan du stole blindt på det? Eller må du gjøre dine egne undersøkelser, sette deg i stand til å stille spørsmål, prøve å finne ut litt selv da? Som sivilist? Som sivilist, ja. For du har gjort masse endringer i forhold til livsstilen din, fordi at du har prøvd å finne ut selv, ikke sant? Hvilken mat det er som er best, er kjøtt, er rent kjøtt bra? Ja, det er det, og du har gått over på det, og du føler ikke ernæringsrådene til Helsedirektoratet, ikke sant? Du måtte gjøre en innsats for å finne ut av det selv. Og i dag er jo det lettere enn noen gang, egentlig. Ja. Og det er det samme med kvikkleire, altså du må gjøre en innsats selv, og da først og fremst sette deg i stand til å stille spørsmål. Ikke sant? Og også bruk noe verktøy som ligger ute og er tilgjengelig for alle allerede i dag. Og hvis man leser boka mi, så blir man kjent med flere av de verktøyene. Det er forskjellige typer verktøy, det er altså søke opp farekartene til NV, de kan være praktisk nyttige dem også, selv om det kan være noe falsk negativ og falsk positiv gjengivelse eller representasjon av reelle farenivåer og sånt. Ser man sånne røde felter at det her, hva man vet, at her er det mye kvikkleire, og hvor mye har man kartlagt altså kvikkleire rundt omkring i Norge? Er det ganske grundig kartlagt, eller er det litt sånn nålen i høystakken at man kan ta strandsonen først da. Strandsonen, altså både i innlandet, innsjøer, mot elva, og ut mot kysten, havet, fjordene og så videre. Så er den i det store og hele veldig lite kartlagt. Og det skyldes at man tidligere hadde den oppfatningen at der er ikke noe særlig problem med kvikkleire. Nei. Det var en av de fagmiljøene som de har undersøkt det her. De forholdt seg til NGUs kvartærgeologiske kart, og som ikke viste at det var noe særlig kvikkleire. Og så skjer sånne ting som Kattmarka-raset, for eksempel i 2009, det er noe med sjøen, det er saltvann, ikke sant? Det har ikke blitt utredet der. Og vurderingen var at karta som var der fra før, de viste at det var strandavsetninger der, og det er en annen type masse enn leire, marin leire og sånn, så det ble ikke undersøkt. Ja, hva skjedde? En sprengningssalve, og hele området med boliger og hytter bare fløyt ut på sjøen, ikke sant? Så strandområdet da, til alle dem som bor fint nede sjøen, og tenker at her er det ikke kartlagt, eller her er det sikkert trygt i og med at det ikke er noe sånn fareområde. Da er det stort sett fordi at det ikke har blitt kartlagt. Ja, Fornebu, hvor trygt er Fornebu? Ja, så er det. Du må prøve å finne ut det litt selv. Og så har du da
I innlandet for eksempel, det som har vært det som geoteknikerne identifisert som de typiske fareområdene, sånn som på Romerike, Gjerdrum ligger jo på Romerike, og i Verdalen, det ligger på Innherred, ikke sant, i Trøndelag, der har du tykke marine leiravsetninger, og der har noen av de største skredene skjedd. Det sånn typisk område, og det litt grundigere kartlagt da. Så kanskje 2/3 av de områdene som ikke ligger nede med sjøen, allerede kartlagt i forhold til det som var planene. Problemet jo bare det at fokuset har vært på skråningsstabilitet. Ja. Så når 110 000 da bor i disse faresonene som kartlagt, så det antageligvis en grov underrepresentasjon i forhold til det som det reelle. Veldig interessant at du dro inn det personlige ansvaret, for når det kommer til alt av sånn entreprenørskap, anleggsarbeid, bygging, jernbanevei, boligfelt, sikring. Og der kan jeg også være sånn, jeg føler jeg har hatt personlig ansvar for nesten alle felter, og stoler ikke på myndigheters vurdering, alt fra helse, økonomi, og at nødvendigvis noe som skal være til det beste for meg som individ. Men altså, dette her jo også interessant at man også da, og det jo veldig provoserende for mange å høre, at det altså ligger et personlig ansvar og hvor man bosetter seg. Hvor det du har tomt, hvor det du har ditt hus, hvor det du velger å ha din familie, din storfamilie, og at det også ligger et personlig ansvar i hvor du faktisk holder til. Det synes jeg interessant, og jeg synes det tankevekkende, og det litt hva jeg skal si, du begynte vel på en liste her, hvor begynner og slutter det personlige ansvaret med rundt dette vi snakker om nå? Forskjellige folk har jo forskjellig grad av nysgjerrighet og forskjellig grad av stamina, utholdenhet i forhold til å finne svar på det han lurer på, forskjellig risikoprofil. Noen kan være helt ok med å være med, kjøpe lodd i det her uflakslotteriet som Kvikkleira ikke sant? Ikke bry seg så mye om det. Og hverdagslivets risiko nok generelt større enn risikoen for at du skal omkomme i et kvikkleireskred. Men hvis du da skal gjøre noe med det, så for eksempel gjør som jeg gjør, gå inn på høydedata.no, det hoidedata.no, og lær deg også bruke de LIDAR-karta som ligger der. Da det fly som har fløyet over landmassene i Norge, kjørt masse laserstråler, laserskanner bakken, og så det reflektert opp, og så leser de av da topografien i ganske stor detalj. Ja. Og da kan du lære deg å kjenne igjen for eksempel rasgropa. Da vil du for eksempel, sånn som jeg gjør da, med å gå inn og se på gamle rasgroper, og se på ravinedaler, og se på forskjellige typer ras som har gått, så jeg raskt da at mange av de største rasgropene, de ligger jo i områder som nesten flat. Ja. Og de flate områdene da, som typisk ligger mellom ravinedalene, de da, og slake områdene som ligger mellom ravinedalene, de ikke avmerket som farlige i NVE sine farekart. Mens derimot det områdene som der det har gått færre sånn alvorlige store områdeskred, som typisk da i skråningen ned mot bekken eller elva, der det avmerket som fareområde. Så da hvis du for eksempel, jeg vurderer å kjøpe meg bolig i et område der jeg vil undersøke om det kvikkleire, gå inn på hoidedata.no og legge inn adressen, velg det ulike kartlagvarianter der, velg den som viser terrengprofiler, og så vil du lære deg å se da, om det har gått for eksempel mange skred i området historisk. Da vil jeg tenke som så at hvis det har gått mange skred her, og jeg skeptisk, jeg livredd for å bli tatt av skred, da vil ikke jeg forholde meg til at det noen som har vært å
fram med tomstokken og sine måleinstrumenter og regnemodeller, og som sier at ja, nei, her likevel trygt, fordi at skråningsstabiliteten er god. Da vil jeg tenkt at ok, da finner jeg et annet sted å bo. Og så det noe som også litt interessant, det at jeg skriver om det i boka, det en forskningsoppgave skrevet av en jeg husker ikke navnet hans, forkortelse av navnet hans var Toast, det det eneste jeg husker forbokstavene hans. Stormoen heter han. Han skrev en oppgave på universitetet, en mastergradsoppgave, som kartlegger med bruk av det her LIDAR-dataen og høydedata.no, gamle skredgroper oppe på Skatval, der det et stort veiprosjekt på gang. Og så kjørte den over med noe som kalles bakkeradar, som sender masse radiosignaler ned i grunn, reflekteres opp, og så kan du på en måte lese av forskjellige typer masser som ligger nedi her. Og da fant han ut at selv om det området her viser bare hva det var 12 eller 12-16 rasgroper innenfor et visst areal, så det reelle antall skred som har gått her, det dobbelt så høyt. Og da tenker jeg at skredfrekvensen, det er jo en viktig indikasjon. Da. Og hvis man tenker tilbake på Gjerdrumskredet, så ble det bygd i Nystulia i et område som et typisk skredområde. Gamle skredgroper på alle kanter, og der ble jo et stort områdeskred, så det tok med seg, jeg tror, 4 gamle skredgroper. Så det gir for meg sånn en indikasjon da, på at det ikke er trygt. Da. Kan du bruke AI til å mate inn bilder der og få noen vurderinger, eller er det litt sånn helt sikkert etter hvert. Du kan kjøre maskinlæring og få det her til å bli ganske avansert etter hvert. Det hørtes ut som veldig god bruk av skattepenger da, å fly disse flyene over med lidar. Er det laser? Ja. Og bare pøse penger inn dette, sånn at vi får kartlagt hele dette enorme landet da. Det er jo, hvorfor ikke, hvor mye kan det koste når vi ser på alt mulig annet som vi bruker penger på? Det høres ut som en fornuftig bruk av skattepenger å få full klarhet i disse tingene her da. Ja, det var i hvert fall nyttig for meg, og det gjorde hele prosjektet mitt med boka her mye mer sånn levende. Så jeg vist hvordan jeg har brukt det, så alle andre kan lett gå og gjøre det samme. Det krever ikke noe mye trening. Så hva annet er man kan gjøre da, i forhold til å forstå problemet? For eksempel, la oss si at du bor i kvikkleireområder. Og så tenker vi, ja, nå er det sånn gult eller oransje farevarsel for jordskred som myndighetene har kommet med her i området der jeg bor. Jeg vet jeg bor på Kvikkleire. Hva er det som eventuelt kan være en sånn signal om akutt fare? Da? Og boka her beskriver veldig mye vitneobservasjoner fra forskjellige rashendelser i tida forut for skredet. Ja. Og da er jo et som har gått igjen i mange skred, det at der det har vært en kjent kvikkleireproblematikk i tida tett oppunder at skredet gikk, så var det så bløtt i området, og bakken var så gjennombløtt og så ustabil at det dissa når du gikk. Så det var det for eksempel i Alta-raset, som er kanskje det mest interessante raset av alle. Der gikk alt galt i forhold til myndigheter og alt mulig. Det er et omfattende kapittel og veldig spennende kapittel. Og forresten, alle bør gå inn og så søke på YouTube, skred Alta, og så se den videoen der det er helt vanvittig for han ene beboeren som faktisk også ble beskyldt for å ha forårsaket skredet, helt uriktig. Han filmet store deler av skredet, og da ser du virkelig hva et kvikkleireskred er. Men der da, i dagene før skredet gikk, så når folk gikk i terrenget, så var liksom jorda bare dissa.
Og så oppstod det en stor sprekk et sted i jorda, og det NV ble varslet. NV, de som var vakter, sjekket kartleggingsverktøyene sine, så det at nei, det her var kartlagt, og det var ikke påvist kvikkleire. Noe som i ettertid viste seg å være feil, det var ikke kartlagt. Så de skulle ha vært der, antageligvis. Jeg mener nok det at det forsvarlige, hvis ut fra et sånt føre-var-prinsipp, så skulle de ha dratt ut dit, og de burde ha evakuert beboerne. Heldigvis så var ingen som døde der heller. Så det sånn, bor du i et område der du redd for skred, da det kanskje lurt også å vite litt om hvilke signaler som kan tyde på altså at det kan komme noe her, og mange av de signalene beskrevet i boka mi. Da. Andre eksempler? Ja, for eksempel det var både i Verdalsraset og i Rissa. Så det var en som forpakta en gård i Verdalen. Han var ute på jordene om våren og skulle sette ned hersestaurer. Jeg tror det var rett i forkant av skredet. Han brukte spett og skulle lage hull til å sette ned staur. Og så satte de fra seg spettet i jorda, og arbeiderne gikk inn og skulle ete duggurs, eller hva de kalte det den gangen, formiddagsmat, eller hva var, og så når de kom ut, så var spettet bort. De kunne ikke finne det, liksom. Men de fant det etter hvert, da hadde bare sunket av sin egen tyngde da, ned gjennom massene, så det var litt som stakk opp, så de fant det. Og det samme skjedde i Rissa, like i forkant av kvikkleireskredet, gikk der i 1978. Så hvis det sånne tegn da, at heller varsler myndighetene, varsler kommunen, varsler NVE tidligere, eller hvis du usikker, heller enn å vente. Og så får vi heller håpe da, at disse myndighetene da, har lest boka mi og forstått faresignalene, og at de evner å stille de rette spørsmålene til dem som skal være faglige eksperter, sånn at de kan gjøre forsvarlige vurderinger på om man bør evakuere eller oppfordre folk om å flytte på hytta en periode eller noe sånt, ikke sant? Går det an å gjøre sånn bittesmå undersøkelser for jordskredfare, kvikkleire, uten å gjøre disse her, uten å trigge naturen på noen som helst måte? Så kan man liksom med veldig små sylindere gå ned i bakken og så videre, uten å forårsake noe voldsomt? Ja, absolutt. For eksempel, jeg tror nok du kan ta opp jordprøver, altså sånn sylinderforma jordprøver, og det gjøres jo i veldig stor grad i dag. Geoteknikerne de veldig opptatt av boring, der de tester motstand. Hvis motstand veldig liten, så tenker jeg den så liten her sannsynligvis kvikkleire, men det kan være andre masser som bare fylt av vann, og for den det kan være silt, sand, som oppfører seg som kvikkleire når det blir utsatt for mye belastning. Da. Du tar opp jordprøver, og så sjekker det, ikke sant? Den type inngrep, tror jeg kan ikke huske at det har utløst skred. Så, og andre fysiske inngrep, prøvegraving, for å liksom grave ut i et felt med leire og grave det ned, sånn at du kan se lagdeling av det her. Det jo kanskje sånn som kan gjøres på en trygg måte, men der det liten sannsynlighet for at du vil få store problemer, men hvis du begynner også å ta ut veldig mye av et parti, grave det veldig dypt, jo mer du gjør med kvikkleire, jo større risikoen for at det skal skje noen ting. Da. En annen ting jo det her med, altså, og det noe virkelig stort nå i tida. Jeg har vært i kontakt med et firma som holder på å utvikle overvåkingssystemer. De tok kontakt med meg. Mange måter å overvåke
landmassene da, for å liksom følge med, er noe jord, er noe sammensynkning her, er noe bevegelser og så videre. Så der er noe som skjer, og jeg tror at forskningsmidler vil bare flyte i store strømmer til disse prosjektene her. Spørsmålet er, hvis du ikke forstår skredmekanismen godt nok, hvordan forstår du at du overvåker det riktige, altså signalene på at det kan komme et skred? Og der har du igjen da, og du har en utvidet problematikk også da, hvis det slår ut det her overvåkningsinstrumentene, hva gjør du? Skal du evakuere eller ikke? Ta de to eksemplene som vi har vært innom flere ganger, Moss og Nesvatnet i Levanger. Begge stedene var det montert ut overvåkningssystemer. Jeg tror det var det samme systemene som ble brukt. Da dette hendelser skjedde nå i Moss i forbindelse med sikringsarbeidene nedi der jorda beveget på seg, du fikk en sammenklapping av noen masser. Så slo dette sikringsutstyret eller overvåkningsutstyret ut og varslet. Det gjorde det ikke ved Nesvatnet, selv om skredet gikk. Så varslingssystemet, det funket ikke. Så det teser, og det er jo sånn anekdotisk, men jeg vet ikke om det finnes noe bred og dyp statistikk på det. Men det tyder på, altså bare de to eksemplene, at det er litt sånn 50-50 da, i forhold til om det slår ut eller ikke. Ved Nesvatnet så hadde det jo ikke hjulpet hvis kollapsen skjedde rett før utglidninga. Man rekker ikke å varsle. For det går så fort. Ja. Så i Moss så slo det jo ut. Så du fikk en endring i jordmassen, det ble noe sammensynkning. Så sannsynligvis har det skjedd en kollaps. Hvor hadde vattnet, det leirsuppa, gått hen i det kollapsa skiktet nede i leirmassene? Hvor hadde det skjedd? Har det skjedd høyt oppi? Har det skjedd langt nedi? Det visste man jo ikke sant? Er det fare for at dette her skal skli ut om 2 dager, som det skredet fra 1967 som jeg nevnte? Eller er det sikkert? Skal vi evakuere, eller skal vi vente og se? Og resultatet ble jo at de valgte å ikke evakuere. Jeg tror heller ikke beboerne ble varslet med en gang. Man ventet litt, man har et møte i kommunen, ikke sant, med tiltaksarbeid, Bane NOR og konsulenter i kommunen, og så ble det til at man fortalte om det som har skjedd, men man så ikke at det var behov for å evakuere. Derimot så besluttet man da at Bane NOR skulle kjøpe ut det her blokkene, og at de skulle rives da. Og da måtte beboerne flytte i løpet av bare noen få måneder til å finne seg andre boliger. Så overvåkning per i dag så har vi i hvert fall ikke noen sånn sikker viten om hva det er som fungerer, eller hva vi skal gjøre med det når først instrumentene har slått ut. Da. Men hva med, bør vi gå dypere i det sporet der, eller tenker du en naturlig går over å se på liksom en type løsninger, du kommer med en del konkrete forslag i boka di, og noen ting du har sendt over til meg. Hva tenker du er liksom for å gå over i en avslutningsfase av podden? Ja, først og fremst lære av Gjerdrumskredet og Altaskredet. Det er liksom det to, og også Nesvatnet og Moss, det er de siste hendelsene, eller siste store, liksom alvorlige situasjonene. Der har vi mye data, vi må lære av det. Kan vi ikke trene AI til å liksom, late som ulykken aldri har skjedd, og så si hva er risikoen, hva ser du av faremomenter? Trene opp AI for å, med all den data man hadde i forkant, for å se om om den greier å spå det. Jeg regner med at det er mange som har lyst til det.
Men når du sier vi, hvem vi, ikke sant? Skal jeg og du begynne å gjøre det? Skal fagmiljøet begynne å gjøre det? Ja, faktisk det. Og en ting som er sikkert, og det dokumenterer jeg i detalj her, det geotekniske fagmiljøet har vært konservativt. Så for eksempel nestoren innenfor geoteknikken, nesten kalt den geoteknikkens far i Norge, en avdød tidligere professor Nilmar Janbu, han var skeptisk til det her om hvor mye ny teknologi med 3D-modellering av jorda og så videre, hvor mye det egentlig kunne gi oss til syvende og sist, sa han, så skrev han og medforfatterne, så er det opp til å bruke sunn fornuft og geoteknisk skjønn og ha mye erfaring og sånn. Sammenligne det med for eksempel olje- og gassektoren, da, der du har hatt tverrfaglig arbeid mellom geologer, geoteknikere, boreingeniører, matematikere, fysikere, kjemikere og alt mulig, så har de utviklet ekstremt avanserte modeller for å ikke bare 3D-modellere, men også 4D-modellere, altså kalkulere og beregne utviklinga over tid, sånn at de kan sannsynliggjøre ikke hvor det er kvikklære, men hvor det er olje. Og på den måten så har vi funnet mer olje, og vi klarer også å hente mer ut av reservoarene. Et firma som heter Digital Geologi, som jeg skriver om i boka, de prøvde også å komme inn her med den kompetansen og bruke den på landjorda, på kvikklæreområdet. Ble motarbeidet, fikk ikke noe støtte, møtte stengte dører etter hvert hos konsulentselskapene hos NVE. Så liksom, ja, selvsagt, vi kan bruke ny teknologi, utvikle ny teknologi. Vi kan også ta i bruk allerede eksisterende teknologi som hjelper oss i å kartlegge det her på en sikrere måte. Men er det vilje og evne i fagmiljøet til å gjøre det? Hvis du sitter med monopol, så vil du jo ønske å beholde det så lenge som mulig, og du vil verne om det. Og du vil helst ha kontroll også på det her med teknologiutviklinga. Så hva er det viktigste myndighetene kan gjøre? Punkt 1. Sørge for tverrfaglig arbeid, der du slipper til ikke minst geologene, og jeg mener det er geologene som skal ha det siste avgjørende ordet, hvis det skal være noen som skal ha det, og slippe til andre faggrupper også, gjennom å fjerne geotekniske ingeniører sitt fagmonopol og bransjemonopolet som da i praksis konsulentselskapene har. Det er kanskje det viktigste. Det andre det at, og det går litt langs de linjene som undersøkelsesutvalget som skrev rapporten fra Kattmarka-raset sa, hvis du ikke har råd til å bygge trygt, da skal du la være, sa de. Veldig oppsiktsvekkende, en helt unik rapport sånn sett, at de var så tydelige på det, og det jeg tror ikke tilfeldig der var første gangen, med ett unntak, at det satt 2 svensker i utvalget også, som var med i de her vurderingene. Og da sa jeg meg så tydelig, så jeg mener, man bør i hvert fall vurdere å stanse byggeprosjekter der du ikke er sikker på at det er trygt. Du skal være helt sikker, for liv og helse kommer først da. Og det tredje, det går ut, tredje beskjeden min, det går ut til de forskjellige aktørene som blir berørt av det her. Hvem er det? Lokalbefolkning som er redd for byggetiltak, som store planer, for eksempel som i Moss. De bør prøve å organisere seg. De bør bruke den informasjonen, kunnskapen som allerede er der, stille vanskelige spørsmål og følge opp det her, sånn at de i størst mulig grad unngår å bli utsatt for skred. Lokalbefolkningen må bare gjøre det, og prøve å organisere seg. Det finnes flere grupper i Moss, i Drammen, ved Fettsund, der er det 3 store grupper, de bør prøve å organisere seg andre plasser i landet, og de bør prøve å søke sammen, så er flere som står sammen. I tillegg, kommuner må bare øke kunnskapen sin her, både i forhold til å bli i stand til å stille spørsmål til fagmiljøet, og i forhold til å forstå det her, hva er risikoen, hvordan skal den håndteres når den har slått ut i en beredskapssituasjon.
de vil være helt avhengige av denne typen ny kunnskap som kommer fram nå, blant annet i boka mi. Og så har du da andre aktører som kan ha påvirkningskraft fordi at de har en politisk innflytelse, og de er store økonomiske aktører. De bør engasjere seg. Fordi de er mektige. Der har vi 2 gode eksempler allerede, som er veldig lovende. Du har i Moss, så er det Rockwool-fabrikken, den som produserer steinull. Den er plassert i en gammel skredgrop rett i nærheten av Bane NOR sitt nye jernbaneanlegg. Og i det området her så er det rasfare. Det er mange, jeg vet ikke om det er flere titalls, eller om det er mer enn 100 mennesker som er på jobb der til enhver tid. De bruker kjemikalier i produksjonen sin. Det er en liten fjordarm i en Værlebukta, heter det. Det er vel en sånn ferskvanns, eller sånn brakkvannspoll, eller hva det er, som ligger der. Hva skjer hvis den blir forurenset? Hva skjer hvis fabrikken blir rammet? Heldigvis så har de begynt å engasjere seg. De bør skaffe seg denne kunnskapen, sånn at de kan stille spørsmål og være veldig kritisk til det som foregår rundt seg. Og det siste eksempelet leste jeg nå forrige uke. Da var det Borregaard Industrier i Sarpsborg, som nå omtrent satte foten ned i forbindelse med fylkeskommunen som skal bygge ut en bro. De ønsket ikke å ha noe mer såkalte motfyllinger på sin eiendom. Jeg tror kanskje at den kunnskapen begynner å liksom sive ut nå, så folk skjønner at sikringstiltakene potensielt virker mot sin hensikt. Så store aktører må vise på en måte samfunnsansvar, dem også. Og bruke litt tid på det her for å beskytte seg selv og beskytte lokalsamfunnet i forhold til om noe skal skje som involverer dem. Ikke minst forstå at de også kan havne i rettslig ansvar hvis de ikke har gjort nok for å sikre seg. For det kan ende med at man får objektivt ansvar, altså uavhengig av at du utviste uaktsomhet eller noen annen form for skyld. Hvis skredmasser fra din eiendom rammer annen manns eiendom, eller fører til at noen dør eller skader seg, eller blir skadet på biler, eller hva det nå skulle være. Så det ligger et potensielt erstatningsansvar som de store bedriftene må forholde seg til. Så i sum, på en måte, du har mange aktører. Man snakker jo ofte om at det er en samfunnsdugnad der alle må bidra, ikke sant? Da har du også et sånn gratis passasjerproblem. Hvis jeg tenker at hvis jeg prøver å ta belastningen med å engasjere meg, så tar jeg all kostnaden, alle andre får også fordelen, men jeg er ikke med og tar noe belastning, ikke sant? Da har jeg insentiver for å ikke engasjere meg jeg heller. Og risikoen hvis alle sitter og ser på alle, hvis kommunene sitter og ser på fagekspertene, hvis fagekspertene sitter og ser på styret og aksjonærene sine, som forventer at de først og fremst skal tjene penger, hvis myndighetene sitter og ser på fagekspertene, altså NVE, ser på fagekspertene, det er de som kan best, hvis folk i kvikkleireområder bare sitter og tenker som så at nei, vi forholder oss til kommunen og andre myndigheter, og så er det ingen som gjør noen ting. Og da, ikke for at jeg skal bli sånn unødvendig dramatisk her, men det som vil skje da, på grunn av at det er utbygd så enormt mye i kvikkleireområder i de siste årene, og det her bare fortsetter, så tror jeg det at det kommer til å skje et stort ras, ett eller flere ras, flere steder i landet, som kan bli mye større enn det som vi opplevde i 1893 i Verdalen, det såkalte Verdalsraset, da 116 mennesker døde. Så det her er allerede et stort problem, det er et økende problem, og det kan bli en katastrofe fremover hvis vi ikke lærer av de hendelsene som allerede har vært, og faktisk gjør noe med den kunnskapen. Rune Østgaard som politiker, hva er det første du gjør da for at vi unngår en ny Verdalen-katastrofe? Ja, jeg kikket litt på Gjerdrum-skredet.
rapporten som ble lagd der. Og i og med at Gjerdrumskredet burde være noe av det vi kunne lære mest av, så jeg ville ha satt i gang nye undersøkelser av årsakene der. Fordi at i det ene av de 2 kapitlene om Gjerdrumskredet så skrev jeg prosjekteringen og sikringstiltakene som ble iverksatt der. Jeg nevnte i sted elva Bøvra, og det at de hevet grunnvannsnivået gjennom å øke vannføringen i elva, det var i hvert fall det som var planlagt, og at det tredoblet risikoen. Bare med 1 meters økning av grunnvannsstand. Hva skjedde i Gjerdrum i forkant av utbyggingen i Nystulia, nede ved golfbanen på Flata der, liksom? Jo, der gjennomførte man det man kaller en heving av bekken, med å fylle opp masser ved skråningsfoten. Og man øka derigjennom da antageligvis grunnvannstanden med 11 meter eller mer. Så det var ikke en tredobling av skredfaren det førte til. Det var, kanskje var en 10-dobling, kanskje var en 20-dobling. Og i hvert fall så øka skredfaren med mye, mye mer enn det som utvalget har konkludert med. De uttalte det at kanskje det oppfyllinga som var nedpå der bidro til 15-25% av liksom i årsaksbildet her da, totalt sett, men det var stort sett det at skråningsstabiliteten ble for svak, og dermed fikk vi initial ras, og det raset ut. Og sånn. Så en ny gjennomgang av Gjerdrumskredet. Det mener jeg vi skylder ikke minst offerne, deres etterlatte, dem som måtte flytte, dem som mistet husene sine, kommunen som var gjennom en ekstrem belastning i tida etter det. Så undersøk det grundig, mener jeg. Så gjør alt en kan for å lære av fortida, før man begynner å treffe nye tiltak. Og for all del bremse opp på utbygging og bygge heller på fjell. Stans denne fortettingspolitikken i områder der det kan være fare for kvikklere skred. Hvilke departementer og statsråder er det som burde invitere deg på en kaffe etter å ha hørt denne episoden her? Ja, jeg regner for i hvert fall ikke med å bli invitert. Det er ingen i fagmiljøet eller hos sentrale myndigheter som har kontaktet meg. Det er noen kommuner som har kontaktet meg, men det er i tilfelle olje- og energiministeren da, som har ansvar for det her området. NVE er underlagt det departementet. Så NVE er da liksom nasjonal skredmyndighet i Norge, heter seg. Så ja, det er spennende å se. Jeg håper jo i hvert fall at denne episoden her skal bidra til å kaste mer lys over problemet. Absolutt, det håper jeg også. Vi har jo vært inne både på et myndighetsnivå, byråkratisk nivå, problemer med konsulentbransjen, er i seng med myndighetene her. Hvordan få tak i flere uavhengige stemminger, uavhengige vurderinger i høres ut som disse miljøet og dette monopolet som du beskriver er tette forbindelser, kanskje det er noen svingdører fra myndigheter ut i bransjer og frem og tilbake som vi har sett i utallig mange andre bransjer også, i politikken, interesseorganisasjoner, helsepolitikk, og så videre og så videre. Så ja, la oss håpe på det. Kan ikke du bare holde boka di? Hvor får man tak i den? Hvis man går til forlagets nettside på undoko.com, Undoko skrives med Q, så kan man bestille den der. Det var jævla komplisert, Rune. Kan vi ikke bare legge linken i episodebeskrivelsen? Det gjør vi, vet du. Det gjør vi. Vet du. Ja. Så legger vi den linken til den høringsuttalelsen min. Ja, send meg det etterpå. For den ligger ikke i bokhandelen, den må kjøpes på nett. Jo, du får den i bokhandelen nå. Men vi tjener litt mer penger hvis dere kjøper den direkte fra oss. Så da går det ikke så mye til bokhandlene, men du får også kjøpt den i bokhandlene, det gjør det. Okay. Har du dårlig tid, stikk innom bokhandlerne og så spør etter den der. Hvis du har lyst til å putte litt penger i portmoneen til han Rune, så stikk innom nettsida som vi har lagt ned i episodebeskrivelsen her. Gjør det. Ja. Nydelig, takk for praten, og hyggelig å snakke om noe annet enn penger for en gangs skyld.
Ja, absolutt. Eller hyggelig var det ikke. Stryk til det teamet som skal redigere episode. Stryk, bare rediger ut det jeg sa nå, hyggelig, så har vi egentlig en perfekt episode her. Det var jo, selvfølgelig måtte jeg ødelegge det siste sekund, men uansett hyggelig å se deg igjen. Takk samme. Vi får satse på litt mer 9-6 og nå skal jeg ikke si pengesystemer og pengetrykking noe trivelig samtaleemne, men der det ikke så mye død og en annen type risiko, for å si det sånn. Ja, nei, vi må finne et litt spennende tema. Du nevnte jo heimbrentsproduksjon, heimbrentens historie. Jeg vet ikke om den skrevet, jeg håper det. Jeg interessert i å, nå slipper jeg en liten, nei, jeg skal ikke slippe nyheten, men hvis noen har lyst til å lage en dokumentar med eller uten Rune om norsk heimbrentproduksjon og historien bak, gjerne ta oss gjennom prosessen og sånt også. Hvis noen har lyst til å lage en liten dokumentar på det på 15-20 minutter, så finansierer jeg den gladelig. Eventuelt om jeg med på den selv, eller om noen andre lager det. Det er jeg åpen for. Så jeg hiver det ut der hvis noen har lyst til å lage en heimbrent dokumentar som jeg kan publisere. Veldig kult. Det ikke det gøy? Det må vi ha. Ja. Det trenger vi. Ja. Og så på det mer, jeg vet ikke om dette her noe sånn brennpunkt eller NRK, liksom større dokumentaраktører har gjort noe på kvikkleire og den type ting også. Kanskje en større oppgave liggende der også, med tanke på dokumentasjon, og at det mangler en stor dokumentar om kvikkleire i Norge. Det har jo vært en kjempeidé. Og ja, gjerne at noen lager en film om kvikkleireskred. Jeg stiller gladelig opp som konsulent der. Ja. Det er masse informasjon som ligger der, som er materiale for å lage spennende film. Det er det absolutt. Og dokumentar, for all del. Jeg stiller hvis det er noen som vil lage dokumentar om kvikkleireskred. Ta kontakt med meg eller Rune i våre kanaler hvis en av disse dokumentarene høres fristende ut. Eller andre ideer. Ok, 2 timer gått. Da sier vi takk for nå. Skal du ha med deg noen comfy balls på vei ut, eller? Ja, veldig gjerne. Ja, du får ta med deg en liten bunch ut. Er du på polyester, eller er du på bomullskjøret? Nei, jeg kjører stort sett bomull, og ull, da, hvis det er kalde forhold, og man er ute i naturen og sånt, så ja. Ullballs har ikke kommet ennå, det Nei, hva var det? Det bomullsballs. Roeren holdt på med, da. Han Tufte, det er konkurrent, vi kan ikke snakke om Tufte. Tufte har fått noen reklame her, han skal faen meg betale. Comfy balls, jeg bruker jo selv comfy balls. Ja, bra. Og så må vi nevne en annen sponsor, Folio, på tampen her. Folio, ja. For deg som er gründer, driver en liten bedrift, perfekt liten banktjeneste. Bruker den selv, superfornøyd. Da var det sagt. Da skal vi gå og prøve boksershortser. Takk for nå. Det er god. Takk nå.